Men det to dager til ja. Vi skal stable et lokale sommershow på beina Jeg har litt sånn angst, har du? Ja, sånn passe ja. Skal man ha det? Ja, det må man jo ha ja. Men klart, når du ser telt og regnvær og komiker I sivil så jeg har troen altså ja. Jeg tror Quister Torjussen for eksempel Han kommer til å bli en lokal favoritt her nede Ja, jeg gleder meg til å være quizter, altså. Ja. Det kanskje finne mitt måte felt. Og så må vi bare se om vi får fjerne Lisa. Neste driten til Lisa. Jeg har hatt henne litt for meg selv her nede. Det var mye fælt da. Mye mørkt og mye som for drøyt for mandag. Så det veldig proft at de har kledd det med svart sånn molten, for da tar det så godt for hvis det kommer sollys eller dagslys inn, så da blir det mørkt som veldig proft. Ett gott tegn sa du? En erfaren teltkomiker som har så vackert. Ja, detta har vi gjort för oss. Kan vi se när vi har fått då ingången och så? Mhm. Och ha alla rekvisiterna så klockan blir fort ett för det alltså. Oj, ska du kunna vara på dagtid imorgon? Ja. Shit. Jag klädde mig ut som romfolk idag som ni kanske ser. Med joggesko och lite för kort. Lite för kort skjort. Det ska vara fotsitt. Bollar. De får ett statsstöttat kolsapparat och en kolsmobil med tak. Med tak. Ja. Mm. Hur då tror du det går för sig I regnvärde för mig? Alltså då rulles det. Det är bara någon timmar till generalpröve. Lisa pugger nu öppningen var hon kommer ut I rullstol. Det är nytt för året. Med dans och livsglädje. Dans och livsglede. Stråler som en sol från scenen. Før så blev jag rasande av sexuell trakassering. Visst när hon går klappar mig och I rumpa och spyr om hövdingen kan få besöka tippin så blir jag bara glad. Jag har salve I ögat. Ingen med salve I ögat är klar. Jag ser ingenting på det jag hör ingenting på det jag hör. Och den munviken funkar inte. Så detta kan bli gøy. Vad tänker du om 14 stycken I publikum I ett sånt stort helt? Jag tänker att då får man I alla fall känna på dålig stämning. För premiären och det tror jag är lite viktigt. Kära publikum, ta väl emot showens stora stjärna och diva Lisa Tønne. Ifi, glem det. Du så ufin med meg. Hvorfor det? Fordi du alltid filmer når jeg ikke frisk. Du ikke frisk? Aldri frisk. Hva som gærent med deg, Aces? Jeg har aldri funnet det helt ut, ikke? Nye dager, mann. Jeg gikk med superbruksen. På superbruksen. Det helt herlig. Men det liksom, det litt stillere her på vinteren enn det på sommeren? Det ikke det? Bortsett fra deg? Du bråker like mye I vinterstid. Du har allerede rukket å handle på nars. Dere har blant annet juletrebelysning hele året, og det liker vi. Det er artig. Så har dere parkeringsanlegg som ser mest ut som inngangspartiet på nattklubb, om dere vet, spør meg. Så kom jeg med bussen inn, og så... Og jeg hadde ikke plinga på eller noen ting, ja. Og så kjører vi gjennom byen, og plutselig så stopper den. Så ble jeg liksom overrasket over at, jøss, vet han hvor jeg skal av? Og så sier han, ja, her skal du av. Så jeg tenker, ja vel, ok, nei, jeg skal til et sånt telt inne I byen. Aha, du skal ikke til noe telt. Det her asylmottaket. Men vi kompetanse, vi skal kjøpe en tjeneste, så må det være folk som kan ting. Her et skrekkeksempel. En av våre terapeuter øver seg på Brazilian Wax. Dette skal du kunne, føler jeg. Det vel ingen som har lyst til å rive av seg blasa på 200 kroner. Det ferie, det bikinisesong. Noen har grunn til å frykte den mer enn andre. Jeg på en stadie I livet hvor jeg gir faen. Toget har gått, og jeg var ikke på det. Så enkelt det.
Men la oss være ærlige, du får ikke en sånn kropp av å trene, altså. Den har jeg jobbet for. Jeg har fått noen sånne øyeåpnere i det siste, da vi skulle ha gjester her for en stund siden, så var jeg borte hos den lokale bakeren og kjøpte da sånn halvannen meter wienerstang. Så sier hun i kjæregården bak disken, skal du spise den her eller ha den med? Så bare på trass så spiste jeg den der. Så er det et fenomen da i syden som er, altså uansett hvor det er i syden, det er sånne strandselgere som går rundt og selger ting på strandene. Og jeg står da, som sagt, til låret i vann, og så kommer det en sånn løk vassende ut til meg da, og skal selge meg av alle ting en ukulele. Så tenkte jeg, hva signaler er det jeg sender ut her? Som indikerer at det jeg har mest lyst på akkurat nå er en liten gitar. Dere som sitter foran ser det kanskje at jeg ikke blunker på det ene øyet. Jeg har det onde øyet. Det er veldig, veldig bra. Jeg ser på det hele tiden. Mannen min er jo livredd. Når jeg ligger og sover om natten, så ligger jeg sånn. Hvis han liksom ligger og holder på da. Spørsmål nummer tre! Ja, ser du. Ja! Mer quiz! Adolf Tidemanns bro over til det nye kulturhuset. Hvor lang er den, og hvor lang tid det tar det å krysse den for en voksen person med BMI på 21,9? Hans Morten Hansen! Den er 160 meter. Det tar 50 sekunder for et vanlig menneske å komme seg over. For en full person på 4 tar det 5,5 minutter. Har du vært på kjøpet, så kommer du nett på over. Og det er korrekt! Hans Morten Hansen med 83 poeng nå, faktisk! Og bare tilleggsinfo at har du vært på kjøpet, så går du nett på et kulturhus etterpå. Nei. Hva heter du? Vi er ikke på kino! Hva heter du? Du heter Lisa du også? Så hyggelig, Lisa! Så hvis noen blir med Lisa hjemme i kveld, så vet dere at hun liker det litt røft. Og så er det alltid sånn tante, vet du, sånn stor ferm tante som har skrevet sang til brudeparret, som lukter veldig mye parfyme, for lukter også litt grann tisse, ikke sant? Og hun har valgt å skrive sang på nødrim, og reiser seg om og sier, ja, det er den sangen, den oransje sangen under asjetten som går på melodi Bamsefar i Lia. Ja, jeg kan være for sanger. 1, 2, 3. I Åsgårdstrand, her er det fest for Aksel og Inger Johanne. Hun var så flink på skolen, og hun likte seg i vannet. Nå har hun fått akseren sin. Det feirer vi med laks og vin. Godt et liv skal dere få, og kanskje noen små, ja da, ja. Så er det alltid denne kompisen av brudgommen som aldri skulle reise opp. Han skulle dratt hjem før forret, for han er så drit, han vet ikke hvor han er engang. Som da selvfølgelig reiser seg opp og sier, Jeg er som bor her. Aksel er jævlig bra fyr. Jævlig bra fyr. Inger Johanne, du er heldig dom, ass. Jeg skal fortelle en historie om når jeg og Aksel var på Horus i Praha. Det er siste show i Mandal i kveld, og det er jo litt vemodig, for det er jo veldig, veldig, veldig fint her. Og varmt og hyggelig. Alt går litt i sakte film. Det er ganske vanlig her på Sørlandet at man tar det med ro. Man har god tid. Og det liker vi jo om sommeren. Ta med først vodka. En god klunk med vodka. Og så ta med rum. Og så topper vi forsiktig med litt med vodka. Og så bruker vi flytende melange. Jeg blir så sur når kvinnfolk liksom sånn, føler jeg smak. Og kjeft og svelg, sier jeg det. Det kan godt være.
utelukkende blank sprit. Utelukkende blank sprit. Det ser jo veldig rart, er det det? Ja. Kanskje du har trange luftveier? Det sikkert vondt for dere bak å høre, men det sitter sånn... Vanligvis en lyd som du som regel hører bort på kjøpboten. Det sitter alle...